Vi har følgende problemstilling. Det er et foton som kommer inn mot et elektron som ligger i ro. Og da oppstår det et nytt foton som har en litt lavere frekvens. Og vi får oppgitt frekvensen til det fotonet som kommer inn, og vi får oppgitt frekvensen til det fotonet som kommer ut her sånn. Og vi skal da prøve å finne kinetisk energi til dette elektronet etter støtet, og vi skal finne farten og bevegelsesmengden til elektronet etter støtet. Og da tenker vi oss at vi har et elastisk støt, så vi kan bruke bevaring av energi. Så vi tar energien til fotonet før støtet. Det er jo da H ganger F1. Og det må da være lik energien til det nye fotonet som oppstår etter støtet, H ganger F2, pluss kinetisk energi til elektronet. Og da ser vi at kinetisk energi til elektronet, det blir da lik H ganger F1 minus H ganger F2. Her kan vi sette H utenfor en parentes, så vi får F1 minus F2. Og da får vi 6,63 ganger 10 i minus 34 joule-sekunder. Det er Plancks konstant H. Og det skal da ganges med F1. Den var 2,55 minus F2, som var 2,49. Og vi ser at vi kan sette 10 opphøyd i 18 utenfor parentesen. Slik. Og så ganger vi ut dette. Og da fikk jeg 3,98 ganger 10 opphøyd i 17. Ikke hertz, men joule skal det være her. Joule, det er energien. Kinetisk energi til elektronet etter støtet. 10 i minus 17 joule. Så det var kinetisk energi, og så skal vi da prøve å finne farten til elektronet etter støtet, og da prøver vi å regne klassisk, ikke relativistisk. Så vi kan sette opp at en halv mv i andre er lik kinetisk energi ek, den vi fant her. Så da får vi at v er lik, da kommer totallet, så vi ganger opp der. Og så deler vi på m, og så må vi til slutt ta kvadratroten. Og så setter vi inn da de riktige tallene her. Og da får jeg 9,35 ganger 10 opphøyd i 6. meter per sekund. Det blir farten til elektronet etter støtet. Og det er godt under 10% av lysfarten. Så det er ikke galt å regne klassisk her. Behøver ikke å regne relativistisk. Og så skulle vi da finne denne P, bevegelsesmengde til elektronet, og da setter vi opp mv. Vi behøver ikke å bruke denne relativistiske formelen gamma mv her. Så vi får 9,11 ganger 10 opphøyd i minus 31 ganger farten, som var 9,35 ganger 10 opphøyd i 6. Og da får jeg 8,51 ganger 10 i minus 24 kilometer per sekund. Så det er da bevegelsesmengden til elektronet etter støtet. Så skal vi bare presisere, når Compton gjorde de forsøkene sine i 1923, så sendte han altså røntgenstråling inn mot grafitt. Grafitt, det er karbon, og de elektronene som sitter ytterst i karbonatomer, de er veldig løst bundet til atomet. Så man kan nesten si det er frie elektroner som har lav eller ingen fart, null fart. Og det Compton gjorde, det var da å måle
frekvensen på den røntgenstråling som kommer inn, og den som kommer ut igjen fra grafitten her sånn. Og da målte han at det var litt lavere frekvens, og det stemte med beregningene hvor lav denne frekvensen skulle være i forhold til den vinkelen som de nye fotonene hadde når de kommer ut ifra grafitten. Og det som liksom var poenget, det var jo da å sjekke denne formelen som Einstein hadde utledet noen år tidligere i 1917. Er det virkelig slik at vi kan tenke oss at fotoner, lyspartikler, har bevegelsesmengde, og at bevegelsesmengden er gitt ved den formelen her? Og det var dette da Compton fikk bekreftet i 1923. Og det betydde at da hadde man tre områder hvor man hadde brukt denne partikkelmodellen til lys, nemlig stråling, svart stråling eller temperaturstråling. Det var det Planck som hadde gjort i år 1900. Vi hadde fotoelektrisk effekt i 1905, og vi har altså da Compton-effekten i 1923. Og vi kan også si vi hadde med disse teoriene til Niels Bohr fra 1913. Når atomer faller tilbake mot grunntilstanden, så sendes fotoner ut. Så på alle de faktisk fire områdene så hadde man da brukt partikkelmodell for lys. Så man begynte da å bli veldig sikker på at noen ganger må man da bruke partikkelmodellen for å forklare alle sider ved lys eller elektromagnetisk stråling.